Ok. Går det bra med deg, eller? Ja, det går bra med meg, takk. Jeg gjør det. Hva det sånn at du akkurat i ferd med å tenke på med fingrene dine? Nei, jeg har ikke på. Ok. Greit. Ha det bra. Ok. Du kan ikke gjøre på. Look here, Peter. Look down.